Jeg filmer. Hva filmer du? Hei, jeg heter Tony Solvang, og også jeg trenger sammen for deg. 1, 2, 3. Ba, ba, lille lam. Har du syng ordentlig sang? Hallo, Westlife. Hvem var det da? Nei, samme. But if I let you go, I will never know what my life would be holding you close to me. Will I ever see you smiling back at me? Oh yeah. How will I know if I let you go? Oh.